Vyrde landsmøte, Senterpartiet er og har i særlig grad gjennom de siste fire årene vært den sterke røysten på Stortinget for kommuner og fylkeskommuner. I mer 8 år har det vært et konstant press på folkestyret i å endre, korrigere og skape mer robuste kommuner. Høyre-regjeringen har liten og ingen tiltro til folket og at den lokalt kan løse de oppgaver en er tildelt. Resultatet av den politikken som dagens regjering spiller opp til er mer usikkerhet og enda mindre forutsigbarhet. Senterpartiet går til landsmøte for å videreutvikle politikken med kommuneøkonomi, tjeneste nær folk og beredskap som grunnleggende brikke i vår nye retning for landet. Nær folk er vårt hovedbudskap. Det er der folk bor, vi skal legge inn vår store innsats etter valet. Og sannelig er det akkurat det som sikrer oss regjeringsmakt fra høsten av. Senterpartiet har en offensiv linje når en til landsmøte legger frem forslag om bygdevekstavtaler som skal sikre kommuner som har større utfordringer et utviklingsrom sammen med fylkeskommune og stat. Bygdevekst er ikke bare bygdevekst. Bygdevekst er å ta hele landet i bruk. Som ordfører i en distriktskommune som Kvinnherad, til liks med så mange andre kommuner, ser jeg nå store endringer i lokalsamfunnet. Andelen eldre innbyggere øker, og tilvekst av barn og familier er svekket. Folketallet totalt sett har en negativ utvikling. Kommune-Norge trenger en Senterparti-regjering som utvikler hele landet og legger til grunn bosetnad og arbeidsplasser i hele landet. Gode landsmøte, vi har ingen tid å miste. Norge trenger våre politiske løsninger som på ny vil sikre næringsutvikling, sysselsetting og tjeneste nær folk i hele landet.